Puss murblokkvegger utvendig med pussmørtel for å få en slett og slitesterk overflate. Bland sementen med en visp i en bøtte. Bland en del standard sement og tre deler muresand. Tilsett vann. Bland med maskinvispen og fyll på med mer vann til du har en vellingsliggende konsistens. Slam de flater som skal pusses for å få et bedre feste for pussen. Slam murt vegg som går ned til bakken, ned til ca. 60 cm under tenkt bakkenivå. Legg på slammingsmørtel på et pussebrett med en murerskje. Hold pussebrettet med begge hender og sett den i nedre kant av flaten som skal slammes. Dra oppover for å fordele sementen til et 2-3 mm tykt lag. Jevning av flaten gjøres med en murerkost. Når den slammende flaten har tørket, begynner den å lysne og veggen er klar for pussing. Spikre opp ca. 10 mm tykke loddrette lekter med ca. 1 meters mellomrom. Mellom lektene skapes et rom for pussmørtel. Ved ytterhjørnet og i overkant av muren bruker du i stedet bord for å lage et mellomrom i nivå med lekten. Bland pussmørtel i en trommel. Bruk en del mursement A. 5 deler sand. Og vann. Pussmørtel gir en solid pusset flate på murte vegger utendørs. Legg på ordentlig med mørtel med pussebrettet i det første mellomrommet mellom to lekter. Begynn nedenfra og arbeid oppover. Dra av overflødig mørtel med et rett bord som føres oppover langs lekten i en sagende bevegelse. Skjær min murerskje langs lekten i de fylte rommene på veggen, og fjern lekten. Fyll mellomrommet med mørtel og jevn det hele med murerskjen. Ta bort bordet ved hjørnene og ved murens øvre kant. Bearbeid flaten med pussebrettet når mørtel er herdet og har blitt fastere i konsistensen. Arbeid i sirkelbevegelser over flaten for å slette og fylle ut ujevnheter. Puss og skur øvrige vegger på samme måte.
Juster ytterhjørnene på frihånd. Vent et døgn før du legger et lag på murens overside på frihånd. Beskytt den nypussede flaten mot regn de første tre døgnene. Ved varmt vær vanner du overflaten etter et døgn, ellers kan flaten herde for fort og sprekke. Vann senere to ganger om dagen i 3 til 5 dager.